Hei, som du og vår tilbake til Mathias spiller Cloud Hunt. Da er vi tilbake her, og vi skal fortsette videre med masse, masse tekst. Synes du så fint, Femme, jo? Dose of you. Dose of you. Citizens of Euphemia. Does anyone here have anything to confess? Yes. No. Very well. But I assure you, this for jeg vil prøve å holde meg til det som vi skal gjøre, så da holder jeg her, så da blir det her. Hva er det her?
Mensch, auch ging etwas. Find politicians and two popular who are around here. They can and no longer simply pass through the financial district without any bodyguards now. But really, can you blame us? See if these people would have a motive for us. This kind of thing. This is where we work to make this water as pure, as clean and clear as possible. Hello there, feel free to have a look around in the place, just be careful, we're on water, okay? Anything done, all right? Hey. Nå har vi
5 minutter til så er det litt fint. Fint. Fine fuglen. Her oppe er det. I can't wait to truly in this hideous city. Indeed, they took away my rights and expected me to stand by and watch it happen. I refuse to back down, Mayor. This means war. This guy looks so suspicious. Could he be the one? Ja, kan det være han? Det er et godt spørsmål. And the key is to go down. Og her er han jukseren igjen. Han bruker ikke lang tid før vi venter på han igjen, jeg. Akkurat denne delen husker jeg ikke så veldig godt, egentlig. Men jeg tenker det. Vi skal ikke snakke med han nå, fordi at han har litt mer å si, vet du. Obtained, but do not chronicles 3 and 4. Så vi kan se litt av hva han har. Han har piano. Piano. Så da skal vi gå bort og se på det. Jeg skal snakke med han i neste episode. Se at vi begynner å få litt liten tid. Litt enkelt da. Vi kan gå opp her og ta pengene hans. For han er jo sånn veldig rik mann. Så vi tar pengene hans. Og så driter vi i senga hans. Et minutt igjen, så da bruker jeg det på å gå til save point. Da så sier vi takk og farvel der, tenker jeg. Det løper frem og tilbake sånn som dette her. Akkurat sånn at jeg har panikk. En morsom ting som vi kan ta for. Det gjør det ikke da. Gamle mann, hør. Gamle mann. Gamle mann. No, I'm drunk. Could you let me suggest? Jeg skal ta bare sånn. Medicine? Yeah, medicine, that's it. Det er sin mobilen, men det er ferdig. Det var ferdig, faktisk.
Veldig bra tegning. Der, der ja. Bare så stille, du må ikke tro på han. Du må ikke tro på hva han sier. Hva ser vi her? Hva ser vi?